Oslo er handelens og industriens sentrum. Dens hverdagsliv er oppjaget og fylt av virksomhet. Men turistens dag er også travel, for det finnes så meget å se. Det imponerende rådhuset med sine praktfulle veggmalerier er det første målet. Deretter ned av trapper og opp av trapper for å se kongens slott, som stolt behersker utsikten over hele Karl Johan. Ned i tunnelbanen. Opp til det mäktige Fri Holmenkollen. Frognerparken, Vigelands bastante skulpturer. En opplevelse enestående i sitt slag. Turistene har sin hvileplass i sommer-Oslos oaser. Friluftscaféene ved Karl Johans gate gir Oslo en stemning av Champs-Élysées og internasjonalt preg. De nye bygninger som reiser seg i bykjernen preges av moderne og praktisk arkitektur, såsom regjeringsbygningen eller den berømte kunstner Edvard Munchs museum. I sommertiden nyter man i sin fritid Oslos vakre strandområder og de varierte muligheter til rekreasjon, fra svømming til vannsport og båtturer inn i de trangeste fjordarmer. Oslo er et virkelig ferieparadis. I sommerkveldens skumring viser Oslo seg atter i ny skikkelse. Byen regner seg ikke til de store metropoler, men den er et sant uttrykk for sine innbyggeres kjærlighet i sin by, til den mektige naturen, kunsten og arbeidet. Derfor er den fengslende, fra morgen til kveld.